Mamma? Ja? Kan ikke jeg få mobil da? Du, Lukas, den diskusjonen der har vi hatt veldig mange ganger før. Men alle andre jeg kjenner har det. Ja, men jeg har sagt det før, du må vente til det er tid. Ja, mamma! Det er ikke noe men. Hva var det? Nei, det er bare en venløs. Jeg går ut en tur, jeg. Ja, kom tilbake snart da, Lukas. Oi. Hvorfor er du så sur, da? Nei, ikke noe. Kom hit da, så skal jeg vise deg noe. Lukk øynene dine. Det kom en mann fra den svarteste skogen. Han banker på døra. Han går videre og ser gjennom vinduene. Så vrir han om dørhåndtaket. Og så hilser han på fruen. God dag, god dag, god dag. Kom altså, gå vi leker. Skjedde med deg? Nei, jeg datt ut i vannet. Even hjalp meg. Even? Even Beinås. Han redda meg. Nå tror jeg vi går inn, så får du litt varme i kroppen igjen. Du, det er pappa her, Anna. Så drikk kakaoen din. Er du blitt varmere nå, eller? Ja, litt. Du, hvordan falt du ut i vannet, egentlig? Jeg og Even, vi fekta, og så snublet jeg. Lukas! Ja? Jeg har en overraskelse til deg. Åh! En telefon! Tusen takk! Var det den du ville ha, eller? Ja, det var det! Så bra. Det er kjempefin! Ja, der var Even Benløs igjen, ja. Da er jeg stikk ut for å se etter Even. Ja! God dag, god dag, god dag.